President. Det riktig som påpekt av tidligere talere at vi har en levende debatt rundt personvernspørsmål. Og særlig hadde vi en stor og omfattende debatt i forbindelse med implementering av EUs datalagringsdirektiv. Problemet med disse debattene jo at de alltid kommer i forkant av at vi i ferd med å bryte en ny barriere. Også hvis man ser seg bakover, så vil man også kunne oppsummere med å si at det som kommer ut av debatten at man da lover seg selv at dette omtrent siste gangen man skal bevege seg til ytterkanten av det som kan være betenkelig fra et personvernsynspunkt, og så går man inn i den nye løsningen. Slik sett kan man se at debattene ligger da hele tiden etter den teknologiske utvikling, og at debattene i deres konklusjon ofte går ut på å strø sand på en villet teknologisk utvikling, og dette at vi har sterke drivere som vil ta i bruk i og for seg effektive systemer, men som også har den haken ved seg at den utsetter den enkelte for risikoen ved at opplysninger kommer på avveie. Det den enkelte som må bære belastningen ved systemsvikt, og når da systemene svikter, så hører vi at det egentlig ikke det tekniske ved dem som har sviktet, men det menneskelige ved dem, at det mennesker som i slums har glemt minnepinner eller andre lagringsmedier i vannvare eller ved direkte illojalitet. Man kan vel kanskje også si at hvis det blir menneskelig svikt, så det jo faktisk også en systemsvikt, for det jo systemet som tillater at opplysningene blitt samlet. Jeg skal bare redegjøre for forslagsstillernes initiativ, litt summarisk, tatt i betraktning hvor langt vi har kommet i debatten i dag. Men grunnpilarene at den som blir omtalt og registrert noe om skal ha maksimal kontroll og eierskap til egne opplysninger. Det grunnloven for personvern. Så skal opplysningene skal begrenses til det formålet de innhentet for, og det skal være de opplysningene det dreier seg om, de skal være minimale i forhold til å tjene sitt formål. Og så skal det være sikkerhet rundt oppbevaringen av opplysningene. Og vi har også da vært inne på forslag som var problematisert av representanten Haugli, som jeg innrømmer absolutt kan og bør problematisere, som vi ikke da velger virkemidler som gjør at man får paradokser av den typen som representanten var inne på, hvilket kanskje tilsier at man klarer seg uten offentliggjøring i mediene i det hele tatt, altså i elektroniske medier. Men det en diskusjon vi får komme tilbake til. Dessuten så har jeg også merket meg at mange nå ser frem til den bebudede stortingsmelding om personvern, som etter hva jeg forstår vil basere seg i stor grad på Personvernkommisjonens innstilling, som la etter seg et godt arbeid, som i hvert fall var i stand til å vitalisere debatten. Jeg vil på tampen gjøre oppmerksom på at mens vi da diskuterer, så går den teknologiske utvikling videre, og i forhold til disse forslagene så kan jeg da også varsle en dagfersk problemstilling, og den jo knyttet til det såkalte e-dag-prosjektet, altså elektronisk dialog med arbeidsgivere, som et fellesprosjekt igangsatt av landets 4 største sankere og brukere av informasjon om individene i samfunnet og bedriftene. Det dreier seg om SSB, NAV, Brønnøysundregistrene og med skatteetaten i førersetet. Verktøyet de bruker ved uploading til Altinn, og de jobber etter 3 formål. For det første at man skal forenkle og bespare, man skal ha bedre tjenester og bedre oppgaveløsning og redusert ressursbruk. Tiden tillater ikke til å presentere problemstillingene mer utførlig enn dette, men jeg tror kanskje statsråden skal ta med seg at mens vi folkevalgte debatterer, så har vi altså et ganske kraftfullt teknokratisk byråkrati
som ikke tar det så nøye med personvernhensynene, og så flommer disse forslagene inn over oss. Og det hadde vært utmerket hvis statsråden hadde tatt det med i sin vurdering når hun fremmer personvernmeldingen.